Hei hei YouTube, da det den tiden av måneden igjen. Ja, du vet det riktig, det nemlig utklipp-tid. Månedens team da Rewind, hvis jeg husker riktig. Og det her kom faktisk egentlig ganske raskt frem til meg, vil jeg si. Det jeg oppdaget når jeg var i postkassa og hentet den da, var at det sånn at vi hadde fått en liten punch her, og så var det at mesteparten T-tren var borte, altså det virket sånn at den var jo åpnet, men jeg håper at det ikke er noen store sterk nok her da. Så jeg kan bare gi oss rundt her. Og som regel så er det dere som får se først. Ja. Og da ble det en ny t-skjorte på meg igjen. Halleluja. Det er kristna, så. Da har vi fått noe av dette for Black Tie Geek. Ser sånn ut. Nå skal vi se. Nå får jeg hoppe etterpå, og så har vi fått noe. Faen! Lootcrate eksklusiv. Hva faen er det her? Den må vi poppe etterpå, vet du. Den må vi poppe etterpå. Og så er det T-skjorte. Månedens T-skjorte her. Den var jævlig stilig da. Transformers. Jeg har fått noen retrobiler som jeg faktisk har stilt meg fra før, men det er jo jævlig stille da. Kanskje meg? Jo! Da hadde jeg tenkt det som hadde kluttet, så hadde noen byttet at jeg skulle få en progressive glass på grunn av. Ja. Dem. Og så kom jeg nå bort. Så er det sånn der jeg har vært. Og månedens magasin. Space Invaders og Atari. Jeg kom
ordet, tror jeg det var. Ja. Jævlig stille. Nå tror jeg jeg får lov til å bruke skjæringen. Så. Like, share med venner, og neste måned YouTube.